Gris. Dette er lillebroren min, Georg. Dette er mamma Gris. Og dette er pappa Gris. Peppa Gris. Papegøyen Polly. Peppa og familien hennes besøker bestemor og bestefar Gris. Bestemor Gris, bestefar Gris. Bestemor Gris, bestefar Gris. Så hyggelig å se dere. Kom nå inn. Vi har en overraskelse. Hva er det? Vi har fått et kjæledyr. Kan dere gjette hva det er? Dinosaur. Nei, det er ikke en dinosaur. Kom og se. Bestemor Gris og bestefar Gris har fått en papegøye. Peppa, Georg, dette er papegøyen vår. Hun heter Polly. Pene Polly. Pene Polly. Jeg er en flink papegøye. Jeg er en flink papegøye. Mamma, hvorfor sier Polly alt det som bestemor sier? Papegøyer gjør sånn. Jeg skal vise deg. Hallo, Polly. Hallo, Polly. For en søt liten papegøye. For en søt liten papegøye. Kom nå, alle sammen. Tetid. Peppa, Georg, kom nå. Vi har sjokoladekake. Kommer, bestefar. Peppa og Georg er veldig glad i sjokoladekake. Men i dag spiser de fort, for de vil leke med Polly. Ferdig. For noen små bråkmakere dere er. Bestemor, kan vi få gå fra bordet for å se på papegøyen Polly? Er dere sikre på at dere er ferdig med sjokoladekaken? Bare gå, dere. Hurra! Georg, si noe til Polly, da. Georg er nok litt grann genert. Hallo? Hallo? Peppa og Georg liker å leke med papegøyen Polly. Jeg heter Peppa Gris. Jeg heter Peppa Gris. Georg, si noe da. Peppa og Georg leker «Jeg er papegøye». Jeg heter Polly Papegøye. Peppa prøver å finne ut noe annet å si til Polly. Jeg er en bråkete papegøye. Jeg er en bråkete papegøye. Peppa, Georg, har dere lekt med Polly? Ja, bestemor. Polly er en ordentlig søt papegøye. Ja, bestemor. Jeg er en flink papegøye. Jeg er en bråkete papegøye. Jeg er en bråkete papegøye. Den sa noe annet. Peppa Gris. Peppa Gris.